Føler du deg fanget i en hverdag full av forventninger? Er du lei av alt presset? Er Gud noen ganger hard å godta, og var Faggarevyen 2013 en god grunn til at barnetroen slo seg av? Eller er du kanskje bare feit? Ser, jeg slutter. Da bør du prøve livet mitt. Jeg er kul, pen, populær og ja, hyggelig. Og så går jeg på byens beste skole, Elvebakken. Der spiller jeg også revy. Og vi, eller jeg, sto på Nationaltheatrets hovedscene i en alder av 16. Og så ble jeg nominert til årets beste kvinnelige skuespiller. Det ble ikke du. Ring og bestill på 800 Livet ditt suger i dag. Jeg er bedre enn deg.